Hva med hans Facebook-innlegg? Han snakker om falske påstander i dag. Hva tenker du om det? Ingen av de varslene jeg har mottatt er å betrakte som falske påstander. Og jeg vil bare understreke, jeg tar avstand fra den ordbruken, fordi det kan gi inntrykk av at varsler settes i et tvilsomt lys. Varsler skal være trygge måter å si ifra om kritiske forhold om. Og jeg gjentar igjen at det skal være trygt å varsle Arbeiderpartiet. Vi tror på de som varsler, og vi går inn i det på seriøs måte. Ingenting på mitt bord er i den kategorien som du der beskriver.